Kjære alle barn, ungdommer, foreldre, besteforeldre, frivillige, korps, lag og foreninger, gratulerer med dagen. I dag samles vi i hele Færder, på Nøtterøy, Tjøme og Hvasser, for å feire 17. mai. Det er få dager i året som samler så mange følelser som denne. 17. mai er høytid og glede, bunad, korps, pølser, is og hyggelig småprat. Og kanskje er det nettopp derfor denne dagen betyr så mye, fordi den samler oss på tvers av alder, bakgrunn og livssituasjon. 17. mai er en dag for fellesskap. Følelsen av fellesskap opplever jeg ofte her i Færder. Gjennom året så møter jeg mange av dere i barnehager, i skoler, i frivilligheten, på arrangementer og i kommunestyresalen. Enten det er på Hvasser, Teie eller andre steder i kommunen, så møter jeg det samme. Folk som bryr seg og som bidrar. Det er det som gjør Færder til et godt sted å bo. Samtidig er det viktig å huske hva denne dagen egentlig handler om. Ikke bare tog og feiring, men verdiene vi bygger samfunnet vårt på. Frihet til å si og mene det vi vil, demokratisk styring av landet og mulighetene til å delta. Så er det jo ikke alt vi er enige i. Her i Færder så har kommunestyret akkurat behandlet en sak om framtidig oppvekststruktur for kommunen. Og vi må ha forståelse for at nærmiljøene samler seg for å bevare barnehager, skoler og det som har vært bærebjelker i utviklingen gjennom generasjoner. Samtidig er det viktig at synspunkter som ivaretar andre hensyn, også blir møtt med forståelse og respekt. Det kan bli litt spisse diskusjoner, men jeg synes vi som samfunn samlet sett håndterte saken på en god måte. Som sagt, vi har frihet til å ytre oss, og jeg mener vi har takhøyde til å håndtere ulike meninger. Når vi løfter blikket, opplever vi at verden rundt oss er urolig. Vi ser krig og konflikter som rammer mennesker hardt. Mange lever i utrygghet og frykt. Det setter ting i perspektiv. For det er ingen selvfølge at vi kan stå her i dag og feire. Og det er ikke en selvfølge at barn kan gå i tog på Nøtterøy, Tjøme og Hvasser. Derfor har vi også mye å være takknemlige for. For tryggheten, for friheten, for samfunnet som vi er en del av. Denne dagen er ikke lik for alle i Færder. Mange har planer, tradisjoner og folk å være sammen med. Men det finnes også de som ikke har noen å feire med. Det er lett å glemme for oss som har familie og venner rundt oss. Kanskje noe av det viktigste vi kan gjøre i dag er å være litt ekstra oppmerksomme. Si hei til en som står alene, slå av en hyggelig prat om anledningen byr seg. Det skal ikke så mye til for å gjøre en forskjell. Gjennom året har jeg møtt mange ungdommer her i Færder. 10.-klassinger har vært i kommunestyresalen og fått praktisk erfaring med hvordan lokaldemokratiet fungerer. Jeg er imponert over alle de som tar sats og går på talerstolen, stiller spørsmål og argumenterer for sine syn. Det gir håp å møte unge som engasjerer seg og bryr seg om samfunnet. Og det er viktig, for lokaldemokratiet vårt er avhengig av at folk deltar. Og det gjelder oss alle. Hvordan vi møter hverandre, hvordan vi lytter, hvordan vi bygger tillit, det er det som holder samfunnet vårt sammen. Fellesskapet bygges ikke bare i de store ordene. Det bygges i det små, når noen stiller opp for hverandre. Gjennom frivillighet, dugnad og innsats hele året. Noe av det vakreste med 17. mai er at dagen ser så lett ut, samtidig som vi vet hvor mye hardt arbeid som ligger bak. Noen har smurt mat, noen har øvd med korpset, noen har heist flagg, noen har båret stoler, ryddet, bakt, organisert og passet på at alt går som det skal. Slik blir en festdag til. Derfor så vil jeg i dag gi en stor takk til dere som får fellesskapet til å fungere i praksis. Dere viser hva 17. mai egentlig handler om, at et godt samfunn ikke bare bygges med store ord,
men i små handlinger, i dugnad, omsorg og viljen til å stille opp for hverandre. Jeg vil også rette en takk til alle som tilbringer nasjonaldagen på jobb, i helsetjenesten, i politiet, i brannvesenet, og alle som sørger for at vi kan få kjøpt det vi har lyst på denne dagen. Jeg ønsker dere alle en riktig fin 17. mai her i Færder.